tar jeg stikklakken. Stikklakken er hjelpemiddelet vårt. Det fine nå er at hvis jeg holder i stikklakene, og du kjører den innunder henne, så kommer vi ikke til å knipe henne. Ikke sant? For jeg gjør sånn med huden gjennom å trekke i den. Den ligger der. Og hvis du gjør det samme der, så skal det brettet, hvis vi skal gjøre det fornuftig, noen har en tendens til å kjøre det alt for, altså samlet, men hvis du legger det fra øvre delen av skapela, eller skulderblad, til midt på hodet, så støttes både hodet og øvre del av ryggen. Og da har vi trykkpunktene der. Nå er vi klare til å gjøre noe. Men samtidig, for å gjøre det skånsomt, når du har forflytningsduk, så bruker du den. For det er et rom mellom disse to som skaper friksjon, ikke sant? Det reduserer vi gjennom å legge den duken der. Og jeg starter sånn som vi har gjort, fra over hodet og ned, og da bare legger vi den inntil. Vi behøver ikke å gjøre så veldig mye mer med det. Men den ligger dobbelt, og den kommer til å gjøre veien over mye lettere. Så da kjører du sengen inntil. Sånn som det. Så låser vi. Begge sengene er låst. Og så kunne jeg si mye om forskjellige ting her, men ett ben ut gjør at det blir et omdreiningspunkt, sånn at hun kommer dit hun skal. Hvis vi lar bena ligge der, så ser alle at da blir passerspissen der, og da havner hun der nede. Er dere med på det? Derfor så tar vi ut ett bein, og vi trenger ikke gjøre noe mer. Nå har vi litt grann høydeforskjell, så vi kan ta bort den puta, for den forstyrrer kanskje sånn hit. Nå kommer noe av poenget ved å gjøre det lett. Og her er det ofte folk teller til tre, men det blir helt feil. For nå er det glatt der, og jeg må rulle trykket til det glatte først. Det betyr at jeg ber pasienten se den veien, og vi må gjerne ta ligge armen der, sånn at vi får trykk på det, den røde duken. Og så ser dere, så trykker jeg ovenfra nedover, og så bare holder jeg trykket, og så begynner du å trekke. Og nå begynner hun å skli. Og når vi vet at hun sklir, så kan jeg slutte. For nå er vi ferdig. Og da tar jeg selvfølgelig med meg det andre beinet. Så gjør jeg sånn. Og så kan jeg gå over til deg. For nå vet vi at hun sklir. Og så kan vi trekke henne stille og rolig inn. Så tar vi det beinet der. Og det var den jobben. Ingen har vært i sengen. Legger du merke til det? Ellers så står det seks sykepleiere oppi her, og så holder på oppe i sengene. Ikke sant? Og det er dere fri fra nå, altså. Ikke sant? Det er det lille der. Men det er brains. Ikke sant? Så dette får dere nå på film, men samtidig så må dere øve på det. I prinsippet trenger dere bare to, når vi gjør det sånn som jeg viser nå. Men dere må gjerne være flere. Men det er ingen opp i sengene. Hygiene er et viktig tema på sykehus. Ikke sant?